ta bort den krise. Jeg skal tale om nåden og loven. Halleluja. Og vi skal begynne i Johannes 1. Johannes evangeliets første kapittel. Dette her et veldig viktig budskap å forstå. Det akkurat så vidt jeg har forstått det selv. Johannes evangeliet 1:14-18. Hva? Og ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den en enbåren sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Johannes vittner om ham og roper, det var om ham jeg sa. Han som kommer etter meg er kommet foran meg, fordi han var før meg. For av hans fylde har vi alle fått, og det nåde over nåde. For loven ble gitt ved Moses. Nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Ingen har noensinne sett Gud, den enbårne sønn som er i Faderens favn, han har forklart ham. Så nåden, vi så hans herlighet som den en enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Så nåden, det er viktig å forstå begrepet nåde, hva nåde betyr i denne sammenheng. Loven og begrepet rettferdighet. Vi kan lese i Romerbrevets 5. kapittel. Romerbrevets 5. kapittel, vers 17. Der står det, for om døden kom til å herske ved den ene, fordi denne ene falt, hvor meget mer skal de, da de som mottar nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom, leve og herske ved den ene Jesus Kristus? Altså like som en manns overtredelse ble til fordømmelse for alle mennesker, slik ble en manns rettferdige gjerning til livsens rettferdiggjørelse for alle mennesker. For like som de mange kom til å stå som syndere ved det ene menneskets ulydighet, så skal også de mange stå som rettferdige ved den enes lydighet. Men loven kom til for at fallet skulle bli stort. Men der synden ble stor, ble nåden enda større. For liksom synden hersket ved døden, så skal også nåden herske og ved rettferdighet til evig liv ved Jesus Kristus. Da ble det litt diskant. Og så leser vi i det 6. kapitlet her. Hva skal vi da si? Skal vi bli ved i synden for at nåden kan bli det større? Langt derifra. Vi som er døde fra synden, hvordan skulle vi ennå leve i den? Eller vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus ble døpt til hans død? Vi ble altså begravet med ham ved dåpen til døden, for at liksom Kristus ble oppreist fra de døde
Ved Faderens herlighet så skal også vi vandre et nytt liv. For vi er blitt forenet med ham ved en død som er lik hans død, så vi skal vi også bli det ved oppstandelse som er lik hans oppstandelse. Vi vet at vårt gamle menneske ble korsfestet med ham for at syndelegemet skulle bli tilintetgjort, så vi ikke lenger skal være slaver under synden. For den som er død er rettferdiggjort fra synden. Men døde vi med Kristus, da tror vi at vi også skal leve med ham. For vi vet at etter at Kristus er oppreist fra de døde, dør han ikke mer. Døden har ikke lenger noen makt over ham. For sin død, den døde han en gang for synden, men sitt liv, det lever han for Gud. Slik skal også dere regne dere som døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus. La derfor ikke synden herske i deres dødelige legeme, så dere lyder dets lyster. Still heller ikke deres lemmer til rådighet for synden, som våpen for urettferdighet, men fremstill dere selv for Gud som de som av døde er blitt levende, og by deres lemme fram som rettferdighetens våpen for Gud. Dette er viktig. By deres lemme fram som rettferdighetens våpen for Gud. For synden skal ikke få herske over dere, for dere er ikke under loven, men under nåden. Hva så? Skal vi synde, siden vi ikke er under loven, men under nåden? Langt derifra. Vet dere ikke at når dere byr dere fram for å lyde noen som tjenere, så er dere dermed tjenere under den som dere lyder? Dere blir enten tjenere under synden til død, eller under lydigheten til rettferdighet. Men Gud være takk at dere som var syndens tjenere av hjertet er blitt lydige mot den læreform dere er overgitt til. Og når dere nå er frigjort fra synden, er dere blitt tjenere for rettferdigheten. Jeg leser en gang til. Og når dere nå er frigjort fra synden, er dere blitt tjenere for rettferdigheten. Si, jeg er blitt en tjener for rettferdigheten. Jeg taler på menneskelig vis på grunn av deres kjødelige skrøpelighet, for liksom dere bød fram deres lemmer til tjeneste for urenheten og lovløsheten som førte til lovløshet, så by nå deres lemmer fram til tjeneste for rettferdigheten. Det fører til helliggjørelse. For da dere var syndens tjenere, var dere fri fra rettferdigheten. Hva slags frukt høstet dere så den gang? Slik dere nå skammer dere over, for det ender med død. Men nå er dere frigjort fra synden og blitt tjenere for Gud. Siden dere nå er blitt frigjort, har dere helliggjørelse som frukt og til slutt evig liv. For syndens lønn er døden. Men Guds nådegave er evig liv i Kristus Jesus vår Herre. Så det er to viktige begreper her. Det er synden, å være i syndens tjeneste. Hvis du lever i synd, så er jo djevelen, det var han som syndet fra begynnelsen. Så egentlig, hvis du lever i synd, så lever du i djevelens rike. Altså, synd, det er den måten man lever på, som djevelen lever på. Mens rettferdighet, vi er døde fra synden. Vi er døde fra Satan, vi er døde fra synden. Og nå er det rettferdigheten som råder i våre liv.
Før var vi syndere, og vi levde i syndens, våre lemmer var i syndens tjeneste. Men nå vi døde fra synden, og vi har gått over i rettferdighetens tjeneste for Gud. Og da det viktig for oss å forstå, hva rettferdighetens tjeneste for noen ting? Og hva er syndens tjeneste? Hva er synd for noe, og hva rettferdighet for noe? I Hebreerbrevets første kapittel så står det om Jesus. Noe som jeg synes jeg har hatt mye glede av. I Hebreerbrevet 1:8-14. Hebreerbrevet 1:8-14. Men om sønnen, sier han, din troende Gud står i all evighet, og rettferdsstav er ditt rikes kongestav. Tenk at Jesus skal regjere med rettferdighetsstav. Du elsket rettferd og hatet urett. Si det. Du elsket rettferd og hatet urett. Så rettferd, det er noe som vi trenger å forstå hva rettferd er, og hva urett er. Vi snakker jo om det i rettssystem, og folk har jo en samvittighet som vi har fått av Gud, som på en måte den samstemmer med Gud, samvittigheten. En ren samvittighet, den enten anklager eller fordømmer oss, sier Rombrevet 2. Så samvittigheten er gitt deg av Gud for å vise deg hva som er rett og galt. Så hvis du ikke har en brennemerket samvittighet, men du har en var samvittighet, så er den gitt deg av Gud for å si deg at det der var galt, Bjørn. Du får dårlig samvittighet. Fordi du gjorde noe urett. Samvittigheten skal hjelpe deg å gjøre rett. Når du gjør rett, så har du god samvittighet. Når du gjør dårlig, så har du dårlig samvittighet. Og du får skam og fordømmelse og anklager imot deg. Men har du god samvittighet, så kan de anklage deg. Men hvem kan anklage en som har god samvittighet? Og vi har jo fått god samvittighetspakt med Gud. Fordi Jesus har betalt for alle våre synder med sitt blod. Så du, når Satan kommer og anklager deg for alle dine synder, og du sier du har gjort det her og det her og det her, så sier du at amen, sier du, men det har Jesus betalt for med sitt blod. Det er gjort opp. Så nå har jeg god samvittighet. Jeg får stå ren og rettferdig, himmelen verdig, på grunn av hva Jesus har gjort. Halleluja. Så du elsket rettferd om Jesus. Jesus elsket rettferd og hatet urett. Derfor har din Gud salvet deg. Der sier det, der er det både Faderen og Sønnen som Gud. Derfor Gud, sier det om Jesus, ikke sant? Har din Gud, Faderen, salvet deg med gledens olje fremfor dine medbrødre. Vet du at når vi elsker rettferd og hater urett, så blir vi salvet med gledens olje. Jesus var mer glad enn alle sine medbrødre, fordi han hatet urett og elsket rettferd. Når vi hater urett og elsker rettferd, så blir vi glad. Vi får en gledesolje. Den hellige ånd salver oss med glede. Halleluja. Og du, Herre, la i begynnelsen jordens grunnvoll, og himmelene er dine henders verk, og de skal gå til grunne, men du forblir. De skal alle eldes som et kledeplagg.
Som en kappe skal du rulle dem, sammen som et klesplagg skal de skiftes. Men du er den samme, og dine år tar aldri slutt. Men til hvem av englene har han noen gang sagt, sett deg ved min høyre hånd til jeg får lagt dine fiender til skammel for dine føtter. Er det ikke alle tjenende ånder som sendes ut til tjeneste for deres skyld som skal arve frelse? Så Gud er en rettferdig Gud. Det var Rombrevet 1, siste versen i Rombrevet, fra vers 8 og utover. Hebreerne, men ja. Hva sa jeg nå? Ja, Hebreerne 1, fra vers 8 og utover. Når vi snakker om rettferdighetens tjeneste, at vi stiller våre lemmer i rettferdighetens tjeneste, så stiller vi egentlig våre lemmer i Guds tjeneste. For Gud er rettferdig. Gud er rettferdig. Djevelen er urettferdig. En rettferdig person, det er en som er i tjeneste for Gud. Og før vi ble frelst, så kunne ikke vi vandre i rettferdighet. For vi var syndere, og vi kunne ikke lyde Guds rettferdighet på grunn av vår natur. Vi hadde en syndig natur, og den gjorde oss til tapere når det gjaldt å gjøre rett, fordi vi hadde en natur som bare gjorde feil. Det var helt unaturlig for oss å gjøre rett. Fordi vi var syndere. En synder, han synder. Han gjør urett. Han kan ikke noe annet, for han er en gris, er en gris. Han oppfører seg som en gris, fordi han er en gris. Og du kan prøve å få en gris til å oppføre seg som en sau, eller en ku, eller en hest, men det er helt umulig. Så en synder kan ikke vandre i rettferdighet. Hva er å vandre i rettferdighet? Å vandre i rettferdighet er å vandre etter Guds vilje. For Gud er rettferdig. Summa summarum av hva rettferdighet er, så er det rett og slett å vandre i kjærlighet. Helt enkelt, for budene, alle budene konkluderes med kjærlighetsbudet. Så å vandre, for Gud er kjærlighet, og i Guds øyne så er alt som er gjort i kjærlighet, det er rett, og alt som ikke er gjort i kjærlighet, er galt. Så vi kunne ikke holde Guds lov eller vandre i rettferdighet, fordi vi var syndere og hadde ikke evnet eller mulighet til det. Fordi vi hadde ikke kjærlighet. Og det, Gud vil at vi mennesker skal erkjenne det, at ingen av oss har den egenskapen og naturen, om vi strever aldri så mye og kopierer og etterligner og virker veldig hyggelige og snille og flinke og høflige og gjør alt så fint vi bare kan. En gris er en gris. Fordi at det bare later som den er en fin person, men inni så er det en gris. Det står om i ordspråkene så står det om en vakker kvinne uten forstand er som en gullring i et svinetryne. En vakker kvinne uten forstand er som en gullring. Hun er pen, har en gullring, men hun er et svinetryne. Hun er et svin, ikke sant? Vi var svin alle sammen. Vi var djevelens barn av naturen. Vi synda fordi vi kunne ikke noe annet. Vi var onde i vår natur. Og samme mye prøver å være hyggelige. Fariserene, de prøvde å være åndelige og religiøse og gudstjeneste. Men det var noen djevler. Og Jesus sa det, dere er djevelens barn, sa han. For de hadde djevelens natur. Han sa det rett til dem. Dere har djevelen som far, sa han. Ja, men vi tjener jo Gud. Og Abraham er vår. Nei, dere har djevelen til far.
Og dere gjør deres fars lyster, sa han. Fordi han, og sånn var vi alle sammen. Vi prøver å pynte på det, og dekke over det, og skjule det, og fremstå kjekk og pene og flinke, så var vi alle sammen like samme familie. Adam, han gjorde oss til syndere alle sammen. Ingen av oss har noe bedre natur enn andre, mens noen liksom mer lever ut synden. Loven kom egentlig litt for å holde tilbake syndenaturen. For å stoppe det. Det er derfor vi har norske lov, for å begrense. For folk har lyst til å gjøre så mye gærent. Så vi har lover, så når de får en lov som straffer å kjøre for fort og stjæle. Men hvis folk fikk stjæle så mye de ville, og kjøre så fort de ville, så hadde de kjørt mye fortere og stjælt mye mer. For det er det de har lyst på. Å drekke mer og drive mer hor og alt mulig. Folk, hvis de kunne gjøre hva de hadde lyst på, men loven setter grenser og sier at nei, hvis de gjør det, så er det straff. Så de tør ikke å gjøre det. Men de har lyst til det. Men det er verdens barn, ikke sant? Men det som skjer når vi blir rettferdiggjort og får rettferdighetsgaven, så blir vi jo nye skapninger. Vi blir nye mennesker. Synderen ble rett og slett korsfestet med Kristus. Syndemennesket ble drept. Og i stedet kom det et nytt menneske som er lik Jesus. Og som har Jesu natur. Og når du har Jesu natur, så ønsker du ikke lenger å gjøre ondt. For kjærligheten gjør ikke nesten noe ondt. Så når du har født på ny, har fått en nytt hjerte og en ny ånd og en ny natur, så du synder ikke lenger. Du gjør rettferdighet. Fordi du er blitt rettferdiggjort. Så nå begynner du faktisk å gjøre ting i kjærlighet fordi du er sånn. Og du har en glede av å gjøre det. Du har ikke noe glede av å gjøre det galt lenger. Tvert imot, når du gjør noe galt, så har du dårlig samvittighet, og du angrer, og du ber om tilgivelse og sånn, fordi du har ikke noe glede av det lenger. Nå gleder du deg i rettferdigheten. Jo mer godt du får gjort, jo flere du får frelst og hjulpet og velsignet, jo gladere blir du. Ikke sant? Fordi du lengter etter å gjøre godt. Du lengter etter at folk skal bli frelst. Du lengter etter å være et kanal for Guds kjærlighet og hjelpe fattige og gi til misjon, og du gleder deg, ja, nå fikk jeg hjulpet dem, og du sår kjærlighet i øst og vest. Du har blitt sånn. Nå står det noe om loven. Hva er loven for noen ting? Det står i Matteus 5, 17. Halleluja. Der sier Jesus, dere må ikke tro at jeg er kommet for å oppheve loven eller profetene. Jeg er ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle. For sannelig sier dere, før himmel og jord forgår, skal ikke den minste bokstav eller den eneste tøddel i loven forgå, før det har skjedd alt sammen. Men den som da bryter et eneste av disse minste bud og lærer menneskene dette, han skal bli kalt den minste i himlenes rike. Men den som holder dem og lærer andre dem, han skal kalles stor i himlenes rike. Nei,
Halleluja. Så Jesus kom altså ikke for å oppheve loven, men for å oppfylle den. Og hvis vi sier til folk det at nei, loven den gjelder ikke. Og lærer for andre det at nei, den behøver ikke ha noe særlig respekt for. Hva står det her da? Den som da bryter et eneste av disse minste bud og lærer menneskene dette skal bli kalt den minste himlenes rike, men den som holder dem og lærer andre dem, han skal kalles stor i himlenes rike. Vi har jo i 2. Mosebok, 20. kapittel, så har vi de såkalte morallovene, de 10 bud. Da talte Gud alle disse ord og sa, «Jeg er Herren din Gud som førte deg ut av landet i Egypt, av trellehuset. Du skal ikke ha andre guder foruten meg. Du skal ikke gjøre deg noe utskåret bilde eller noen avbildning av det som er oppe i himmelen, eller av det som er nede på jorden, eller av det som er i vannet nedenfor jorden. Du skal ikke tilbe dem og ikke tjene dem, for jeg, Herren din Gud, er en nidkjær Gud som hjemsøker fedres misgjerning på barn inntil tredje og fjerde ledd på dem som hater meg, og som viser miskunn i 1000 ledd mot dem som elsker meg, holder mine bud. Du skal ikke misbruke Herren din Guds navn, for Herren vil ikke holde den uskyldige som misbruker hans navn. Kom hviledagen i hu, så du holder den hellig. 6 dager skal du arbeide og gjøre all din gjerning. På den 7. dagen er sabbat for Herren i Gud. Da skal du ikke gjøre noe arbeid, hverken du selv, eller din sønn, eller din datter, hverken din trell, eller din trellkvinne, eller ditt fe, eller den fremmede som er hos deg innenfor dine porter. For på 6 dager gjorde Herren himmelen og jorden, havet og alt det som i dem er. Og han hvilte på den 7. dagen. Derfor velsignet Herren sabbatsdagen og velsignet den. Og helget den. Hedre din far og din mor, så dine dager må bli mange i det landet Herren Gud gir deg. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke drive hor. Du skal ikke stjele. Du skal ikke si falskt vitnesbyrd mot din neste eller lyve. Du skal ikke begjære din nestes hus. Du skal begjære din nestes hustru, hans tjener eller tjenestekvinne, hans okse eller esel eller noe annet som hører din neste til. Amen. Så dette er altså uttrykk for Guds lov. Med andre ord, dette var Guds vilje. At Gud lærte Israel hvordan han er, og hvordan han tenker, og hvordan han, dette er det vi kaller rettferdighet. De 10 bud er uttrykk for Guds vilje og Guds rettferdighet. Du skal ikke stjele. Men så sier han, hvis du lever i kjærlighet, så oppfyller du loven, for da stjeler du ikke, og du lyver ikke, og du driver ikke med urettferdighet. For de 10 bud er bare demonstrasjon av rettferdighet. Det er uttrykk for Guds vilje. Det er Guds rettferdighet demonstrert. Så kan man si, fordi at vi lærer mye og hører mye om loven og loviskhet og lovtrelldom og religiøsitet og så videre. Og at nå er vi i nåden, så nå gjelder ikke loven lenger. Og selvfølgelig, vi blir ikke frelst på grunn av at vi holder Guds bud. Det er ingen som blir frelst ved å leve riktig, for en gris kan aldri leve rett likevel. Han klarer ikke å bli en ku, og man prøver aldri så mye. Det er helt umulig. Så det eneste måten
Så loven kunne ikke frelse noen. Så det er helt håpløst å prøve å bli frelst ved å følge Guds bud for en synder. Og vi går til, når du går til en synder, så kan ikke du komme, nå må dere slutte å drekke, og nå må dere slutte med det, og nå må dere slutte med det, og nå må dere gå på møte. Og hvis du går til en synder og sier sånn, så er det umulig for han å leve et åndelig liv. Så når du møter syndere, så kan ikke, nå må dere gifte dere, for dere lever i samliv, og nå må dere få orden på det, og må slutte med å slutte å røyke, og alt det. Altså, hvis du kommer til en synder med loven, og sier, det der er ikke riktig, og det er feil, og det, så klarer ikke han å gjøre det som er riktig. For han har en natur, han har hunger etter synd. Hans hjerte vil synde, han elsker synden. Han kan ikke noe annet. Så syndere, de må ikke komme og fortelle, dere må gjøre rett sånn og slutte med det og slutte med. Nei, de må først bli født på ny, de. Vi kommer ikke med loven og alle forteller dem hvordan de skal gjøre ting og gi tiende, og nå må dere slutte med det og begynne med det. Til syndere som ikke er frelst. For de må, altså Guds rettferdighet gjelder for de frelste. Det er de som skal læres opp i hvordan Gud vil vi skal leve. Rettferdigheten, det er Guds måte å leve på. Og derfor trenger vi Guds ord som et speil, for Guds ord viser hva som er rett og galt. Så vi trenger Guds lov for å fortelle oss, sånn skal dere gjøre, og sånn skal dere ikke gjøre. Og vet du at Jesus, når han kom, så kom han med en høyere lov enn Moseloven. Dere har hørt han sagt øye for øye men, og tann for tann. Men jeg sier dere at dere skal elske deres fiende. Vende andre kinnet til. Du skal, om noen vil ta skjorta di, så gi den buksa også. Eller? Altså han kom med høyere krav enn Moseloven. Dere har hørt det kan skilles hvis dere vil. Men Jesus sa, den som ser på en kvinne og har allerede brutt ekteskapet, og han kom med enda høyere krav fordi han talte om den ånd som de skulle få som trodde på ham, som hadde en helt annen standard. Så vi blir løftet opp, vi. Bergprekenen krever en høyere standard enn Moseloven. Vi skal elske våre fiender. Moseloven sa at vi skulle hate våre fiender. I salmene, så, ja, jeg hater mine fiender med et fullkomment hat, står det i noen salmer. Ja, med et inderlig hat. Men Jesus sier vi skal elske våre fiender og be for dem som forfølger oss. Så egentlig så kommer Jesus med høyere krav enn Mosekrav og Mosebud, de ti bud. Eller, for de ti bud er moralbud. Er de opphevet? Er budene, loven, opphevet? Jeg tar et annet eksempel. I Norge så blir vi alle frelst. Full av kjærlighet, og så finner vi ut at vi trenger ikke noe trafikklov lenger. Vi skal bare elske hverandre og være hyggelige med hverandre. Så når vi kjører i trafikken, så har vi ikke noe lov lenger. Men alle er hyggelige mot hverandre. Vi er vennlige når vi møtes i trafikken, så ja, vær så god, du kan kjøre først. Ja, men skal jeg kjøre på den siden eller den? Nei, du kan kjøre hvor du vil. Bare du ikke gjør noe vondt mot noen, så kjør hvor du vil. Og alle kjører hvor de vil, og alle er hyggelige. Etter hvert så begynner de, hvor skal jeg kjøre? Hvordan? Så kommer en og kjører på venstre. Ja, jeg synes det er, jeg tror jeg kjører, jeg føler for å kjøre på denne siden jeg nå. Så kommer det en annen, nei,
Det er så hyggelig at du kjører på den siden. Dere har hørt om han som hørte på nyheten, og så fikk høre at det er fare, for det er en person som kjører på feil side av motorveien. Så kom på nyheten, ikke sant, sånn, de hadde sånn politihelikopter, og det var en som kjørte på feil side. Og så tenkte han, ja, men det er jo akkurat den veien kona mi skal kjøre. Så ringer han til henne og så sier, du må være forsiktig, det kommer en person og kjører på feil side. Og så svarer hun, jeg synes alle kjører på feil side her. Halleluja. Så Bibelen sier at loven er god og hellig. Altså, du er glad for at du vet når du... Det er lover som sier at når du kjører rundkjøring, så kjører du sånn og sånn. Samme hyggelige de andre bilistene er, så er det godt at det er litt sånn orden på ting. Hvis en kommer i 150 fordi han er sånn skikkelig ånden, så er du liksom glad for at den ikke kommer rett inn i kryss i 150. Så trafikklovene er faktisk ikke så dumme. Trafikklovene er ikke så dumme å ha, for det forteller meg at jeg kan kjøre. Nå er det min tur til å kjøre. Nå kan Rutt kjøre. Nå kan jeg kjøre. Her kan jeg, må jeg kjøre sånn og sånn. Altså, lovene er god, sier Bibelen. Nei. Men altså, Guds lov er god. Den liksom, det er trafikkregler for hvordan vi skal omgås, hvordan vi skal samhandle med hverandre, hvordan det fungerer, hvordan vi lykkes. Halleluja. Priset være Herrens navn. Halleluja. Halleluja, priset være Herrens navn. Gud, han trener oss opp i rettferdighet. Og vandre i rettferdighet og vandre i kjærlighet. Guds ord og Guds lov er for å lære oss å vandre i tro. Og det som vi må være veldig forsiktige med, det er at når folk sier at nei, det her gjelder ikke lenger. Dette her er loviskhet. Dette her er den gamle pakt. Nei, dette er Jesus, han levde under loven. Nei, alt som angriper Guds ord og sier at Guds ord ikke gjelder lenger, det må vi være forsiktige med. For det, hvorfor kan man si liksom at, ta for eksempel prestene i den norske kirken som sier at ja, homofili er greit. For det er jo kjærligheten som teller. Ja, men det står jo i Guds ord sånn og sånn. Guds lov sier sånn. Ja, men det gjelder ikke lenger det. For det var på Paulus sin tid. Og gjelder ikke lenger det Gud sier. Nei, det er opphevet i kjærligheten og i nåden. Så nå er vi kommet inn i nåden. Så nå gjelder ikke budene lenger. Og loven gjelder ikke lenger. Ja, men hva er det som gjelder da? Nei, det er kjærligheten og det vi føler. Så vi er fri fra loven. Og vi kan alle gjøre hva vi vil. Har dere hørt det? Skjønner dere? Halleluja. Men det som skjer for tiden, det er et veldig angrep på Guds ord. Det der gjelder ikke lenger. Det er ikke nåden, det er loven. Det er loviskhet, det er lovtrelldom. Vi er fri fra det der. Og så tror folk på det, så vet de ikke hva som er rett lenger. De vet ikke hva som er... Hva er synd? Jo, synd det er å vandre på djevelens vei. Og hva er rettferd? Det er å vandre i hellighet. Ja, men hvis ikke det Jesus sier gjelder lenger, for han var liksom under loven.
Nåden kom etter Jesu oppstandelse fra de døde. Så Guds ord gjelder ikke lenger, bare det som kom etter oppstandelsen fra de døde. Og Jesus og så videre. Så mange i dag blir helt forvirra, for de vet ikke. Hva er Guds lov og Guds vilje og Guds ord og så videre? Er det ikke noen lov lenger? Er det ingen som forteller meg hva som er rett og galt lenger? Jo, Guds ord sier nøyaktig hva som er rett og galt. Guds lov er et uttrykk for Guds rettferdighet og Guds vilje. Både Gamle og Nye Testamentet er en åpenbaring av Guds vilje og Guds lov. Sånn at når folk i vår tid, for det er mange i dag som angriper Guds ord, enten er prestene i kirken som sier at nei, det her Paulus sa, det gjelder ikke lenger. Men det er også moderne forkynnere som forkynner veldig om Guds nåde. Men de holder ikke Guds bud og holder ikke Guds lov. Tvert imot så sier de dette er loviskhet, vi er fri fra disse kravene. Ja, men kravene, dette er jo ånden som virker i oss til å følge Guds ord. Men det de gjør da, det er når det begynner sånn, så på en måte, det blir frihet til å synde. Og derfor så, det som nåden gjør, for nåden er meget viktig nemlig. Nåden virker i oss til å få lyst til å gjøre Guds vilje. Nåden inni deg gir deg kjærlighet. Nåden i deg hjelper deg å vende deg bort fra urett i ditt liv. Nåden avslører synden i ditt liv. Nåden gir deg ikke rett til å bryte Guds bud, men til å holde Guds bud og gjøre etter dem. Og elske Gud og elske hans ord. Å vandre i hellighet og vandre i rettferdighet. Nåden er der for å hjelpe deg å seire over djevelen og synden. Ikke tillatelse og frihet til å synde. Og du vet ikke hva som er rett og galt, for Guds ord gjelder ikke lenger. Guds lov gjelder ikke lenger. Nei, loven er god den, for den viser deg hva som er rett og galt. Hva som er Guds vilje. Men for å kunne gjøre Guds vilje, så må vi ha nåde. For ingen klarer å holde Guds bud og gjøre Guds vilje og leve i kjærlighet uten Guds nåde. Derfor trenger vi nåde. Nåde, nåde, veldig mye nåde for å gjøre vandre Guds kjærlighet. Halleluja. Og alt folket sa. Halleluja. Himmelske Far, vi takker deg. At du gir oss en ånd som gir visdom og åpenbaring, Herre, til kunnskap om Gud. Og takk, Herre, at du gir oss åpenbaring om nåden. Denne kraften som virker oss, denne frie kraften, den hellige ånds kraft, som hjelper oss å si nei til djevelen og synden, og som hjelper oss å holde Guds bud og gjøre Guds vilje. Og vandre i kjærlighet, og vandre i hellighet, og vandre i rettferdighet, sånn at vi stiller våre lemmer i rettferdighetens tjeneste, og ikke i syndens tjeneste. Og at vi akter ditt ord, Herre, for ikke en minste tøddel skal få gå av ditt ord, Herre. Du sa, Jesus, jeg er ikke kommet for å oppheve loven, men for å oppfylle den. Og den som bryter mine bud og lærer andre å bryte dem, han skal kalles liten i himlenes rike. Men du, Herre Jesus, du lærer oss å holde dine bud og din lov. Ikke at vi blir frelst ved loven, men at loven, Guds lov, Guds vilje, er et uttrykk for hvordan du vil ting skal fungere. Loven er hellig og god. Den gir oss kjøreregler. I Jesu Kristi navn. Den viser oss hvordan vi skal elske hverandre, hjelpe hverandre, hvordan vi skal fungere i menigheten, hvordan vi skal
gjøre med misjon, hvordan vi skal gi, hvordan vi skal be, hvordan vi skal faste, hvordan vi skal vandre som åndelige mennesker og åndelige skapninger. I Jesu Kristi navn. Det står i, til slutt her, i Apostlenes gjerning i 15. kapittel. Det kom da noen ned fra Judea og lærte brødrene slik: hvis dere ikke blir omskåret etter den skikk vi har fra Moses, kan dere ikke bli frelst. Det oppstod da strid, og Paulus og Barnabas fikk et heftig ordskifte med dem. Det ble da bestemt at Paulus og Barnabas sammen med noen andre av dem skulle dra opp til apostlene og de eldste i Jerusalem og legge dette spørsmål fram for dem. Menigheten fulgte dem da et stykke på vei. Så dro de gjennom Fønikia og Samaria. Her fortalte de om hedningenes omvendelse. Og dette vakte stor glede hos alle brødrene. Da de kom til Jerusalem, ble de mottatt av menigheten og apostlene og de eldste, og de fortalte om alt det Gud hadde gjort ved dem. Men det reiste seg noen av fariseernes parti som hadde tatt ved troen, og de sa: de må bli omskåret, og en må pålegge dem å holde Mose lov. Apostlene og de eldste kom da sammen for å overveie denne sak. Da det nå oppstod et skarpt ordskifte, reiste Peter seg og sa til dem: brødre, dere vet at Gud for lenge siden utvalgte meg blant dere, så hedningene ut av min munn skulle høre evangeliets ord og komme til tro. Og Gud som kjenner hjertene, ga dem vitnesbyrd i det han ga dem den hellige ånd liksom oss. Han gjorde ingen forskjell på oss og dem, for ved troen renset han også deres hjerter. Hvorfor frister dere da Gud og legger et åk på disiplenes nakke som verken våre fedre eller vi var i stand til å bære? Men vi tror at vi ble frelst ved Herren Jesu nåde på samme måte som de. Da tidde hele menigheten, og de hørte på Barnabas og Paulus som fortalte hvor store tegn og under Gud hadde gjort blant hedningene ved dem. Etter at de hadde talt, tok Jakob til orde og sa: brødre, hør på meg. Simon har fortalt hvordan Gud fra først har sørget for å ta ut av hedningene et folk for sitt navn. Og med dette stemmer profetenes ord overens. Og det står skrevet: derfor vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids falne hytte, og det nedbrutte av den vil jeg igjen oppbygge, og jeg vil gjenreise den, for at resten av menneskene skal søke Herren, ja, alle hedningefolkene, som mitt navn er blitt nevnt over. Så sier Herren, han som gjør dette, som han har vist fra evighet av. Derfor mener jeg at vi ikke skal gjøre det vanskelig for dem av hedningene som omvender seg til Gud, men vi skal skrive til dem, og de skal avholde seg fra det som er smittet av avgudene, og fra hor, og fra det som er kvalt, og fra blod. For Moses har fra gammel tid noen som forkynner ham i hver by, og han blir opplest i synagogene hver sabbat. Da vedtok apostlene og de eldste sammen med hele menigheten å velge ut noen menn blant seg og sende dem til Antiokia sammen med Paulus og Barnabas. De valgte Judas med tilnavnet Barsabas og Silas, som var ledende menn blant brødrene. Og deres hånd skrev de dette: apostlene og eldstebrødrene hilser brødrene av hedningen i Antiokia, Syria, Kilikia. Det har vi fått høre at noen som er kommet fra oss har forvirret dere med sin tale og vakt uro i deres sjeler. Vi har ikke gitt dem noe oppdrag. Synes det godt for oss, etter at vi har kommet til enighet i denne sak, å velge noen menn og sende dem til dere sammen med våre kjære brødre Barnabas og Paulus, menn som har våget sitt liv for Herren Jesu Kristi navns skyld. Vi sender da Judas og Silas, og de skal også muntlig gjøre det samme kjent for dere. For Den hellige ånd og vi har besluttet ikke å legge på noen
annen på dere noen annen byrde enn de helt nødvendige ting, at dere avstår fra avgudsoffer og blod og det som kvalt og hor. Om dere tar dere i vare for dette, vil det gå dere vel. Lev vel. De som ble sendt av sted kom da ned til Antiokia. De samlet hele menigheten og ga dem brevet. Da de hadde lest det, gledet de seg alle over trøsten de fikk. Judas og Silas, som selv var profeter, talte et meget til oppmuntring og styrke for brødrene. Da de hadde vært der en tid, lot brødrene dra tilbake med ønske om fred til dem som hadde sendt dem. Men Silas fant det best å bli der. Paulus og Barnabas ble en tid i Antiokia. De lærte og forkynte Herrens ord og evangelium sammen med mange andre. Da det var gått en tid, sa Paulus til Barnabas, «La oss dra tilbake og besøke brødrene i alle byene der vi forkynte Herrens ord og se hvordan de har det.» Amen. Så den pakt som Gud hadde med Israelfolket, med omskjærelse og de spesielle lovene som de hadde, det er ikke den loven som vi er kalt til å adlyde. Men Guds lov om hellighet og rettferdighet. Ikke sant? Kjærlighetsloven. Det er den vi er kalt til å adlyde. Og Guds bud. Men vi har ikke den pakten hvor vi må omskjæres og holde de forskrifter som er gitt til jødene. Der setter apostlene et klart skille, for vi er fri fra de lovene, de jødiske lovene. Men Guds rettferdighetslov, nå er vi i tjeneste for Guds rettferdighetslov. Amen. Halleluja.